Skilpadda minner oss om at ting tar tid. Ja, kanskje særlig gode ting. Men bydel Sagene kommer til å fortsette å stille spørsmålet og samtale om hva er det som ivaretar et levende nærmiljø? Og nå lurer vi på, hva mener du? Der har vi på en måte vært litt sånn isolert fra bydel og kan si, fra den administrasjonen. Så nå når vi er kommet med og blir invitert i dette prosjektet, så får jeg mer oversikt. Og da kan jeg også henge opp plakat og få tilsendt plakat og få tilgang på det. Og så har jeg mer sånn kunnskap om hva som skjer. Så da kan jeg fange opp hva folk prater om. Og da hører jeg at de er stolt over å komme fra området. Det er veldig, veldig morsomt å høre. Og så kan jeg også anbefale å si at det og det er for den og den gruppa. Og så, ja, så er det det at noen vurderer å flytte, for det skjer hele tiden. Ikke sant? At folk flytter når de får litt store barn, eller før 4-5 år, så vurderer de å flytte herfra. Og da er det liksom sånn, de synes det skjer så mye, så de liksom kvier seg. De ser i andre bydeler, nei, der skjer det ikke noe for barn, og så tenker de seg litt mer om. Og det tenker jeg har kjempestor verdi. For vi synes det er slitsomt når folk flytter hele tiden. Det er positivt at de vil bli. Det som var litt spennende nå i høst, da vi hadde et stort foreldremøte. Vi har 185 barn i barnehagen, og det var et stort oppmøte. Og da la vi for første gang merke til at det kom en stor andel foreldre med afrikansk bakgrunn. Og da begynte vi å reflektere. Her har det skjedd en endring. Alle de små tingene vi gjør, sammen blir en sånn mosaikk av en helhet som gjør at vi går i riktig retning. Det er bare skilpadden som er laget av små mosaikkbiter. Barn og unge i dette området. Og vi har vel også sett at spesielt ungdom har vi hatt veldig lite tilbud til. Og det er jo noe vi jobber med kontinuerlig for å få til. Og det vi veldig ofte, det vi ønsker å gjøre, det er jo å bruke dette med brukermedvirkning. Snakke med ungdommene, få de til å si hva de ønsker seg. Og ikke bare gjøre det vi tror at de ønsker seg. Vi som jobber i bydel Sagene har mye mer bevisst at det er et område der oppe, og at vi er mye mer klar over at vi må lage tiltak også for menneskene som bor i det området. Det er helt klart at i dette arbeidet så er det forferdelig viktig at beboerne er med. Og for meg som jobber spesielt opp mot barn og unge, så er det likevel helt nødvendig at vi har med foreldrene, og vi spiller på lag med foreldrene. Og at foreldrene blir en del av tilbudet. Jeg tror det er også veldig viktig når du tenker langsiktig, at de er med og på en måte også at man hjelper å styrke de i de tingene som de synes er vanskelig. Men vad vi hade önskat det är våra dörrar, ytterdörrar. Det är väldigt... Alla kan komma in, och om de inte kommer in så finns det något som heter Torshovnyckel. Då är det skiftnyckel, man gör inbrydd nere. Och... Så de här dörrarna hade vi kunnat fått såna här säkra dörrar. Valdemar säger kode. Det hade varit väldigt bra med kodelås. En kode, ja. Sånn at man har längre ikke de nøklene. Så man trenger bare en kode sånn man skal vise oss som bor her. Og så de andre som bor ikke her og prøver å stjele noe, så kommer de og så prøver og så gjør den. Og så når de gjør den feil hele tiden, så kommer de ikke inn.
da jeg jobber hit, jeg var alene på sommeren. Og sakte begynner kommer personer fra disse steder, andre begynner kommer rocklegere. Martin og Sonja, andre personer fra andre bygger, så begynner å gjøre en veldig god sted hit. Alle personer hjelper oss med spirituell, ikke sant? Men jeg tror hit er mer personer som brukte parken nå. Det var veldig deprimert før. Jeg husker da disse var bare is og blått på vinteren. Og nå er det en fantastisk sted. Jeg synes er bedre sted nå, Horklosplass med skilpadde. Jeg synes det blir kjempefint her med nye ting, sånn som bordtennisbord og alt mulig sånt. Og ny fotballbane, det trenges virkelig. Og så synes jeg det har blitt mye bedre i nærmiljøet her enn det det har vært før. Det har vært litt sånn opp og ned før i tida, men det har endret seg veldig til det bedre. Så jeg har da bodd her nede i 30 år. Aktivt her borte i 28 år. Og det har jo vært en kjempeutvikling da, og det at det er noe for, altså nå som det er blitt det lokale, altså både medisinsk og menneskelig og det som er av tilbud i bydelen. Så med hånda på hjertet i dag så ser man jo at det fungerer og at det har nådd frem til de som virkelig ønsker å bruke. Også det at det er sånne ting som dette, komme og vafler og den tilstelningen som Fot nå har da, med leiligheter på tirsdager og søknadshjelp på torsdager, at det er enda, og at folk bruker det fordi de trenger det. Jeg synes det er kjempebra. Og så er det sånn som dette her, det er jo søndag og julaften og alt på en gang. Det er ikke alltid man kan gå tur og få en varm vaffel, men det kan man faktisk her. Det jeg synes er gøy, at vi møter andre mennesker som går i gata, som spør oss hva som er hyggelig, eller hva som skjer i nærmiljøet. Så skal vi få trampoline, fotballbane, så skal vi få bordtennisbane. Og det jeg ville bare si at det var veldig gøy at miljøet har lagd noe til barn og ungdom, sammen med klubber, Metropol og Metro, sånne greier på Sagen og Bjølsen. Og det jeg synes er dårlig, det er at de har stengt fotballbanen nå, så vi ikke får lov å spille fotball. Vi startet her i Horklosplass forrige år, i februar, og vi har sett en forandring. Folk i begynnelse de var litt sjenert kanskje, og de går litt på den andre siden av gata. Men etter hvert begynner de å nærme seg og spørre om hva som skjer, hva som foregår. Og så har vi fått noe som kommer bestandig for å hilse. De vet at vi er her på torsdager. Og vi har også sett at denne sted nå er bruk. Folk kommer her, vi har sett grupper av barnehage som kommer. Vi har sett en person for eksempel som går i området og plukker søppel selv. Så jeg spurte, men får du betalt for det? Nei, jeg gjør det fordi jeg vil. At folk her blir mer de tør, de kommer ut, og på grunn av det de har møter også andre personer her. Det jeg synes er dårlig, er busken der borte, fordi jeg synes den tar litt plass. Og det som er bra, er at nå siden de har gjort de endringene, så har folk lyst til å være her mer, leke og ha det gøy. Det jeg synes er dårlig, at arbeidene til de folkene som fikser, de sier at den skal bli fort ferdig om en måned, men nå bygger de ikke lenger. Og det jeg liker, som er bra, det er at
de skal legge en ny fotballbane som med kunstgress og trampoliner og sandkasse. Ja, vi har bodd her i ca. 1,5 år, så vi har fulgt utviklingen her på i hvert fall i helt liksom, området her da, veldig nøye og synes det har vært en veldig fin utvikling, altså veldig mye gøy som skjer. Vi fikk jo barn for et år siden, så det er mye sånn hyggelig for barn som skjer med ja, både kommunal lekeplass og lekeplasser her på Hårkløsplass og Skilpadden og hager og ja, kult, veldig stilig. Altså vi har jo sett at den kom først, og det har vi vært veldig positive til, for den er morsom og fin å leke på og klatre på og sånn. Så det har vært et bra tiltak, og så stopper folk veldig opp her da. Vi har barn i den barnehagen, og da stopper vi her og møtes. Så det er bra. Og det her har jeg ikke fått så veldig mye ut av ennå, så jeg vet ikke helt. For jeg opplever at plassen brukes og har vært i bruk. Men den har kanskje vært litt sånn i hverken fugl eller fisk. Ja. Så nå... Og så plukker vi faktisk urter og sånn herfra. Og grønnkål, det er veldig populært hjemme hos oss. Ja. Har du noe å si, Ivo? Nei. Jeg bodde her 7 år. De 7 årene jeg bodde her, så det har skjedd mange ganger, særlig barneaktivitet. Og så når det gjelder trivsel for området. Og så vi har jo samtidig fått masse sportutstyr og lekeutstyr som barna kan låne. Og det er fint her. Så leverer det. Til og med i sommer så er det jo barn som også klatrer her på Skilpadden. Og det går jo morsomt at barna klatrer her. De synes bare at det er jo veldig spennende. Vi venter også at det kommer enda spennende. Når det gjelder bak meg, fotballbanen blir lagt nye golf. Golfen blir lagt nye gress. Og jeg jobber frivillig på grunn av etter at jeg har sett at mange i bydelen de jobber også ekstra frivillig enn vanlig arbeidstid eller ordinær arbeidstid. For eksempel de fleste gårder som jeg var inne, så de har laget også nye golfer, som det er jo man kan til og med bruke sparkesykkel uten å treffe hull eller noe sånt. Så det er jo gode endringer i det siste, og vi takker bydelen det de har gjort til oss. Og vi skal fortsette også å samarbeide med dem som frivillig. Ja. Og så vi takker for det. Vi sier ha det bra.